Laksefiskere har vært nevnt. Like ved elva ligger hytte som er et populært mål for fiskere fra inn- og utland. Vi stopper opp for en prat med Ola Gimse på Hylla Lodge. Plassen har jo en veldig så historisk betydning i dalføret. Men det er jo flere gårder som har det. Men for Hylla sin del så var det veldig viktig det med laksefiske. Sent på 1800-tallet, tidlig 1900-tallet, så var det jo engelske lorder som fisket hele Sjølsvassdraget. Og Hylla var et av vallene de fisket på. Og tok flere store fisker og hadde det veldig trivelig. Hvem er det som kommer hit og fisker? Det er, egentlig så er det jo alt fra hele verden som kommer. Og vi har hatt besøk både av folk fra USA og Tyskland. Men først og fremst så er det svensker. Vi har en hytte her som ligger helt nedi Melva. Hvor stor kapasitet har det på den da? Den høtta her, den kan huse 8-9 personer, men vi anbefaler sånn optimalt 4-5 fiskere da, på vallet. Når du kommer kjørende opp på Oladalen her, da, så ser du først den høtta som ligger her, den ligger jo ganske nært elva. Er det en flomutsatt, tror du? Er du redd for det? Tenk på det? Nei, klart vi hadde jo visse tanker om det, men NVE har klarert byggingen, og det har også Jernbaneverket. Så med de lovnadene så får vi håpe at elva holder seg stabil resten av de 10 årene som vi har i møte. Størrelsen på laksen i Sjølaskjæva, hvordan er den? Den varierer jo alt fra smålaks til store kjemper. Når tar du storlaksen da? Den største laksen tar du i juni. Altså, det starter jo 1. juni laksefiske, så da tar du den største laksen. For litt historisk tilbake så har vi en fangst fra en engelsk lord på 1900-tallet som tok en på 30 kilo. Men i senere tid da, så har vi er det registrert en på 23 kilo på 70, og ellers så enda senere da, så ligger de rundt 17, 18, 19 kilo, største an. Hva med deg selv? Du er jo også en ivrig laksefisker. Ja, når jeg får tid så prøver jeg så godt jeg kan å komme meg i elva. Og jeg har jo en del historier om stor laks på kroken, men jeg har dessverre ikke fått på land de aller største an. Men det er også sånn det. De aller største av dem glepp. Vi har fått et lite klipp fra deg når du fisker laks. Det er litt spesielt. Ja, jeg var veldig heldig. De jeg snakket med som har litt erfaring med GoPro-kamera, sier at dere må være en kjempeflaks å få laks når du står med et GoPro-kamera. Og det gjorde jeg i sommer. Det var egentlig bare en sånn tilfelle at jeg skulle gå ned og helse på han fiskeren som var her. Ja. Og han ba meg om å fiske, og jeg gikk ned og fiske og hadde med meg GoPro-kamera. Jeg holdt nesten på å glemme det for øvrig. Men jeg tenkte jeg må ha det med lel, da kunne jeg at jeg får fisk. Og jo da, yep. Det er bedt på fisk, ja. Yep. Pam! Den er stor! Yes! Yes! Nei. Så det er jo. Da er det storringer her. Da er det storringer her. Fordi at han vil ikke vise seg. Nei. Var ikke stor lel. Artig. Springare. Her ja! Ja.
Du jo stort sett, du og kona har opptatt med laksefiske, da, men så hører jeg også at det honningen I bildet her, og det jo ikke akkurat honningmarinert laks det snakker om da. Nei, men det godt det også. Men det som litt spesielt med den honningproduksjonen vår, da, det jo at vi tapper honningen på tuba. Og litt historien bak det jo at det var en verdensberømt skiløper som heter Petter Northug. Han har jeg hørt om. Han har jeg hørt om, ja. Og så har du en lokal helt som heter Halge Martin Lundemo, og så var det kona mi, og så var det meg, som satt og hadde brainstorming, og fant ut hvordan skal vi få honningen I en emballasje som gjør det lett å ta med seg. Og da var det vi kom fram til at vi skulle prøve å få den på tube. Og det jo en tube som han Petter tok med seg på flere av de konkurransene sine, da. Og skrøyt veldig til det, for det var veldig, ga han veldig mye energi, og rappkjeftet som han, så var det ikke en mindre rappkjeft når han fikk I seg honning. Nei, han kunne jo sette en tube for munnen, og så stilte en liten stund I hvert fall da. Ja, det var en liten stund også det, ja. Så det, han har det brukt I markedsføringen, og det her et produkt som de lever og selger I regionen her. Ja, som en lokal vare. Flere som går på toppturene, som veldig kjent I Meråker nå, da. De har med seg honning, for det selges jo I butikk I Meråker. Så fortsetter vi opp elva, I retning Meråker. Underveis passerer vi Renå gård. Det var hit de første engelske fiskerne kom rundt midten av 1800-tallet. Nils Renå holdt det her, og han må trivdes for han ble 101 år. Slik alder en sjeldenhet I dag, og nesten utenkelig den gangen. Han hadde flere opphold I England, og solgte inn Stjørdalselva til glede for dalføret. Renå eies av Meraker Brug, landets femte største eiendom med administrasjonsbygg I sentrum av Meråker. Foran Mustafossen det stopp på laksens vandring. Og her står storlaksen side om side. I disse dager Meråker kanskje mest kjent for den videregående skolen som avler idrettsalenter, ikke minst fantastiske skiløpere.
Inntil for få år siden var gruvedriften en solid hjørnestein i Meråkersamfunnet, med episenter her i Kopperå. Vi nærmer oss toppen av dalføret. Nesten alle trøndere har besøkt eller hørt om Tevertunet. Man skulle nesten tro at det har vært her bestandig. Har det det? Og har det noe nytt å by på? Tevertunet er jo kurskonferanseplass. Det er kanskje ikke så mange som vet at 90% av det vi holder på med er jo kursopphold. Og vi har jo fortsatt en del bryllup og eventer og fester og ja, 50-årslag for eksempel. Det som folk forbinder Tevertunet med er vel kurs, da, så vidt jeg vet. Jeg har jo gått rundt her og sett, det er jo store bygninger og mange nye bygg. Ja. Det har vært de siste 3-4 årene, nå har vi hatt en enorm utvikling på dere med å få til mer kapasitet. Men hvor stor er kapasiteten? Det som har utviklet seg nå, det er at vi har et nytt stort konferanserom, som har plass til 250 stykker i kinooppsett. 200 stykker, ja, 150 på kurs, i ett og samme rom. Sesongen på Tevertunet, hva er det? Du har jo høstsesongen som vi har vært gjennom nå. Det er høst og vår med kurs og konferanse. Og så har vi hatt en veldig fin økning på ferie- og fritidsgjestene i sommerferien. Og, ja. Hva skyldes det? Du har jo Rypetoppen som har kommet opp, som har vært veldig, hatt en fin utvikling hvert eneste år. Og vi merker veldig fort at sommeren er en ny tid på Tevertunet, der vi prøver å satse litt. Man må jo ha noe nytt å tilby hvert eneste år hvis man skal trekke gjestene. Og vi har fra i vinter så ansatt vi en ny kokk som har jobbet i mathallen i Trondheim, Mikael Eiknes, og en ny restaurantsjef. Og med dem så kommer det jo en del endringer, og vi har oppgradert for eksempel mattilbudet, sånn sett vi serverer kanskje mer lokale råvarer enn før, er mer sesongbasert. Nå er det jo elgjakt, da finner du fort elgkjøtt på menyen. Og vi har på en måte utviklet oss i en retning som ikke skal bli for lik Trondheimshotellene, men på en måte en god mellomting fra god gammel husmannskost til nye fristelser, kan jeg jo si. Det har jo morgenen blitt en ganske stor virksomhet her, og det tyder at det veks og veks. Hvor mange er det som jobber? Du, per dags dato så har vi nok en 10-12 årsverk i løpet av et år. Og der halvparten er fast ansatte. Og vi merker jo selv at vi har jo et behov for arbeidskraft. Og vi får jo større og større grupper på grunn av bedre kapasitet i møterom og i restaurant og kjøkken. Så hvis det er folk som er interessert i et spennende arbeid der du treffer mye nye folk hver dag, så er vi på utkikk etter folk, helt klart. Vi har jo en gårdsbutikk som har fått mye fart i det siste, hvis det går an å si det, på grunn av Rypetoppen, som jeg nevnte i sted. I sommer så har vi jo hatt litt sånn enkel servering til ferie- og fritidsgjester som kommer. Der tenker vi å satse mer til neste sommer, da. I kombinasjon med denne gårdsbutikken så har vi jo et ølbryggeri. Og der har vi fått inn en større kapasitet. Vi selger mer til folk. Folk vet at de kan få kjøpt seg øl til oss. Det var kanskje ikke så godt kjent før. I kombinasjon med ølbryggeri og denne gårdsbutikken så har vi jo Meråker Kjøtt, som har blitt veldig viktig for Meråker og bygda. Jeg er jo med å kjøre i gang et prosjekt med et stabbur som vi skal sette opp utenfor gårdsbutikken her. Hvor kommer varene til gårdsbutikken ifra? Du, det er fra Røros og en del, for eksempel Rotvoll og is fra Røros. Det meste, Røros er jo veldig flink, og der har vi jo mest lokale råvarer fra. Men så har du jo litt ifra Meråker også, du har jo Meråkerkjøtt. Vi har noen private folk som har noen vaktelegg og... Ja, du har kaffe fra Langøra, kaffebrenneri og... Ja, flott. Så her, det er muligheter for å kjøpe seg en god kaffekopp, for å si det sånn.
Og det jo blitt, det jo et slags knytepunkt her i forhold til dere med å komme seg ut på tur. Og det veldig mange som vil leie seg i hytte på Tevertunnet som et utgangspunkt for Syland og fjellheimen i Meråker. Og Tevertunet ble den nye naboen Rypetoppen nevnt. Rypetoppen Adventure Park det fulle navnet. Det høres så fremmed og spennende ut. Det da en aktivitetsplass for familier hovedsakelig. Det en klatrepark som vi har bygd opp nå i Meråker. Grensesprengende mestring står det på en plakat her. Hva ligger bak i det ordet? Nei, det jo litt flere ting, men vi jo veldig opptatt av at folk skal få pusha grensene sine, da. Enten om det fysisk eller psykisk. Så vi har lagt opp det sånn at parken den passer for egentlig all. Uansett om det 2 år eller om du er landslagsløper på ski, så får du ofte pusha grensene. I tillegg så skal det jo ikke at vi på grensa dessverre heller, da. Så det jo mer som ligger i det ordet der, da. Ja, det jo nært Sverige, og det en fantastisk natur rundt oss, men det vi ser ofte rundt her nå, da, det jo vaira i alle retninger, taug og alt mulig. Det nødvendig å få folk til å klatre opp i trærne for å oppleve naturen oppe i Meråker? Nei, det jo ikke nødvendig, det det ikke. Det mye annet fint å gjøre i Meråker og i naturen, men vi har noe. Det litt sånn ekstra da, med selve parken og det vaierne vi har og zipline-kjøringer, og så at det en del av naturen. Så det en kombinasjon som vi tror slår an og føler jo har slått an da. Hva slags folk, hvem det som kommer hit? Det egentlig alle mann alle. Vi prøver jo å legge litt sånn til rette for familier, sånn at de kan våre her og både ha med seg mat og grill og bruk dagen da. Men det også mye arrangement som idrettslag, skoleklasser, bedrifter. Ja, så vi prøver egentlig å rette oss mot hele markedet. Det var et stykke å gå hit, vi måtte parkere et par hundre meter under. En spesiell årsak til det? Nei, vi har egentlig ikke noen parkering da. Det kan jo se så enkelt. Men det jo du får jo en sånn følelse av naturen da. Når du nødt til å gå de 500 meterne inn i skogen, så kommer du på en måte. Det ikke så langt, men du kommer deg ganske langt unna bilvei og andre ting lær, så du får litt den naturfølelsen som vi har satset på da. Hva forventer de som kommer hit? Hvilke forventninger har de når de kommer inn i resepsjoner? Egentlig så tror jeg de er ganske spent, for det veldig mange som ikke helt vet hva vi og hvor stor vi. Og når du kommer kjørende på en litt sånn humpått vei bort på her og parkerer, så tror jeg folk får den følelsen av på en måte hele greia og det vi da. Så jeg tror de mest spent, rett og slett. Men de ikke spent på sikkerheten? Nei, den veldig bra, så den, det håper jeg at de stoler på oss der, for det trenger ikke de være spent på hvert fall. Hva skjer når de skal inn i parken? Det jo gratis å komme inn, de kan gå rundt og se på alt det som her, men så får de på seg en sæla etter hvert. Ja, det jo gratis å inn hit og bare gå en tur og se i parken, det helt gratis. Men man kommer jo inn og får seg sæle. Der får man hjelp til å få på den sæla, så skal man gjennom en opplæring der man først kikker litt på oss ansatte, og så skal man prøve litt selv mens ansatte kikker på, og så slipper man ut i parken etter det. Da kan den gå fritt omkring og bare koble seg på de forskjellige løypene. Ja, vi har forskjellige løyper, forskjellige vanskelighetsgrader, forskjellige høyder, og da styrer folk seg helt selv. De tar hvilken løype de vil ta, og de går ut og inn som de vil.
Hvor mange løyper har de? Vi har 17. 17 løyper? Fra letteste til det vanskeligste. Hvor mange ekstra vanskelige har de da? Nei, vi har en løype som sånn skikkelig vanskelig, som vi har lagd for å på en måte irritere kundene nesten. Den sånn mye vanskeligere enn resten. Jeg så også en brosjyre hvor det var noe som heter ekstrem camping. Ja, vi har fra i år så har vi hengt opp et fjelltelt. Det et fjelltelt som henger i fjellsiden inne der, cirka 40 meter ned til vattnet, og så har du utsikt over mot brudesløret. Så der går det an å leie seg inn og ha en luftig natt. Men det ikke anbefalt for dem som går i søvne, forstår jeg? Nei, det kan jo si det sånn da, men de henger jo fast, altså du får ikke gå så mye om du prøver, men det greit at man vant til å ligge i ro da, for det ikke så stor plass inne her, det det ikke. Det veldig, det folk, det mange besøkende, men det veldig rolig, veldig sånn fin atmosfære. Ja, vi har jo prøvd å satse litt på sånn en generell naturopplevelse, og derfor har vi en stor, fin campingplass på en måte, der folk holder seg, og de kan ete og slappe av og nyte naturen og dyrene og det som er. Så det har ikke bare camping oppe i fjellsiden, men det har også overnattingsmuligheter for øvrig? Ja, vi har jo lavva, så vi har plass til over 100 personer her som kan ligge i, faktisk. Når det gjelder det å teste grenser og så videre, så vet jeg at sesongen den er vel sommer eller høst, eller hvor lang er sesongen? Nei, hovedsakelig så er det vår, sommer og høst, så vi er jo inne i den siste uka nå i høstferien som er i Trøndelag, og da blir det på en måte litt sånn vinterstengt i år og har vært det tidligere år. Men så har vi, husker jeg tidligere, at det er liksom sånn kickoff for næringsliv og sånn, det må jo være veldig aktuelt her da. Ja, vi, som nevnt, vi kan egentlig ta imot det meste og passe for egentlig alt, så det går nok helt fint, ja. Servering, mat, har de det, eller? Ja, vi har jo veldig enkel servering selv da, inn i kiosken vår. Ellers så har vi jo catering gjennom Tevertunnet Fjellstue, naboen vår. Så de hjelper oss å ordne litt ordentlige middager da, når folk boker det. Hvem er det hovedsakelig som kommer hit? Hvor kommer de fra? Nei, det er mest trøndere faktisk, enn så lenge. Trondheimsfolket, de tar nok en dagstura, og så har du også en del nordtrøndere som er her. Du har jo en bra stab rundt deg. Ja, vi er 5-6 personer som er fast ansatt, og så er det ca. 40 sesongarbeidere som er oppe her i løpet av sesongen. Du snakker om å utvide sesongen, hva innebærer det? Nei, det er jo å prøve å bli en helårsbedrift og prøve å få noe aktivitet oppe her på vinter nå. Og da er det, vi har jo parken, den står jo klar, og selve ziplinene, den kan brukes hele året. Zipline? Zipline, ja, da er det når du kjører gjennom lufta på en vajer. Det er ziplinene, og da, de kan jo brukes hele vinteren, mens selve klatreløypene der vil avhenge litt hvor mye snø som ligger i trærn. Men utenom det så håper vi på å få både skiaktivitet og fisking og annen aktivitet til både skoleklasser og idrettslag. Da befinner vi oss noen steinkast fra riksgrensa. Under oss er noen av kildene til Stjørdalselva. Og da gjenstår det bare, og takk for følge på reisen.